Kamerater, som tillitsmann her på Ullaloftet vil jeg få lov til å si noen ord. Vi har i året som har gått fått gjennomslag for de fleste av kravene våre. Og vi har klart det, kamerater. Vi har klart det. Og da får det heller våge seg at ikke det gikk som vi hadde håpet. Vi står nå ved en skillevegg. I alle år har vi gått for varmt og kaldt vatten. Ta for eksempel fjorårets lønnsoppgjør, der vi fikk en tredjedel til overskuddet. Og jeg kan love dere, kamerater, til neste år skal vi ha en fjerdedel. Vi lever! Vi lever i en kald og rå verden. Ikke det varmt her inne. Kan noen ta opp et glas? Takk skal du ha. Kamerater, vi må stå sammen og vise at solidaritet. Vi må dele godene, men først og fremst må vi tenke på oss selv. Ja! For å sitere Ørnulf Øverlands ord: du må ikke sove bort sumarnatta. Hun er for ljus til det. Vi må brette opp armene og ta et tak for fellesskapet. Den internasjonale konkurransen er beinhard. Men vi merker også et økt press fra utlandet. Og kamerater, så ingenting har skjedd. Når en ser utviklingen i dag, så er vel omstillingsprosessen allerede kommet før langt. Men skjer det fort nok? Og hva med data? Kamerater! Vi lar oss ikke lure lenger. Vi kan ikke leve til fagre løfter og fine ord ifra ledelsen. Vi må vise moderasjon. Og da er det bare rett og rimelig at vi får vår del, og jeg får min del, til kaka. Og kamerater, hvis vi får det som jeg vil, skal vi komme ned med jord på beina i år òg. Så la oss reise oss og gjøre en innsats hver for oss. Sammen er vi sterke. Og kamerater, jeg rekker meg ikke herifra før jeg får kravene mine igjennom. Takk! Så samles vi på Valen. Seier vet vi at vi får. For internasjonalen skal fylle dag og vår. Og samles vi på Valen. Seier vet vi at vi får.